Men da, hvor går vi? Men da, det var meg. Hei! Er det et tungt jobb? Har du snø? Yeah. Right, Mike and Laura, back in Norway. Yeah. Digging hard? Yeah, I think the hardest part was coming up the hill, but... Oh yeah, so what do you think about the area? Beautiful. It's absolutely lovely. Stunning. Yeah, yeah. Nice. Nice when the sun comes out. Always nice with the sun. Yeah. So we'll see your cave a little later. Hopefully, yeah. And you're on top of the mountain. Are you ready, guys? No, we're not quite ready. We're going to see good, though. Vært en lang dag, eller? Ja. Det blir bra til slutt. Det blir snart både middag. Det har vært snør med brilling, altså. Det er ikke type. Du kommer for å få med deg liksom... Det er noe parademarsjen. Ja, parademarsjen, det er helt bra. Ok, er det nærme seg hula her? Se her, ja. Ja, det begynner å bli saken, vet du. Det blir te-lys og godteri om ikke lenger her. Ja. Kelia, spør du deg? Ja. Er du smitten, eller? Jeg glemmer meg til deg. Ja, middag og alvorlig. Hallo, hallo! Hei! Hallo, hallo! Er dere fluer? Ja, her er dere fluer. Den der er det. Det er veldig ødelagt. Og ja. Tommel opp! Ja, da er det rettur fra støletur med Høvikverkspeiderne. Det er litt utfordrende for kidsa å kjøre med sekk i løsene, men det går bra. Det holder bra. Var det moro, eller? Nå skal vi forsikre oss om at alle er her.